for meg personlig er det veldig viktig å være forberedt til et sånt møte. Og det kan jeg kjenne på faktisk i ukesvis i forkant. Utvidelse ved fylkesvei 557. Er det gjort, eller er det... Hadde vi fått rammetillatelse, så ville det kanskje vært naturlig å lagt inn den. Nå koker det litt. Det skal jeg ikke legge skjul på.